for å gjøre dette eksperimentet, så trenger vi en lighter. Tar jeg tre fyrstykker sånn. Tenner jeg på. Nå skal vi gjøre et forsøk som heter å flytte isbit med tråd. Til det så trenger vi en isbit som ligger på en asjett med vann. Vi trenger en tråd. Vi trenger salt. Jeg flytter alt av mitt krydder over på en sånn glasskrukke. Og så trenger vi noe å ta tiden med. Det første vi gjør, det er å finne fram tråden vår og fukte den skikkelig i asjetten med vann. Sånn, skal vi se, nå er den god og våt. Og så tørker vi hendene fint på forkleet. Og så tar vi en klype med salt opp på isbiten. Sånn. Og så tar vi tråden vår og legger opp på isbiten. Sånn, skal vi se. Jeg tar så vikler den rundt litt. Så dytter den litt forsiktig ned på, sånn. Og så skal den få lov til å godgjøre seg litt. Og så finner vi fram klokka. Og tar vi ett minutt fra nå. Og der har det gått et helt minutt. Ok, nå må vi være litt forsiktige når vi løfter opp. Men ser dere det? At jeg kan løfte isbiten etter tråden. Og det som skjer når vi blander salt og is, er at vi lager en kuldeblanding. Det vil si at vi lager en blanding som trenger varme fra lufta rundt for at den skal skje. Så lufta rundt isbiten, den blir veldig, veldig kald, mens det blir varmt inni her, og isen smelter. Saltet gjør at isen får et enda lavere frysepunkt, og det er også det som skjer når vi salter veiene ute når det har blitt kaldt. Så det som skjer her nå, er at vannet i isen prøver veldig, veldig hardt å bli is. Prøver å holde seg som is, mens saltet det kjemper imot. Så saltet har smeltet overflaten her, og så har mye av det rent ned i skåla mi. Og da vil vannet som er igjen fryse til is rundt tråden, slik at jeg kan løfte isbiten opp og flytte den, sånn som jeg vil. Lykke til! Til dette eksperimentet så trenger dere ark, en penn, noe helt rundt. Jeg har tatt en vase, og så trenger vi vann. På arket her så skal jeg tegne to små piler, og så skal jeg vise dere hvordan jeg kan bruke vannet og vasen til å få de pilene til å skifte retning. Fest pilene sånn at de peker oppover. Jeg har teipet de opp på veggen. Sett vasen eller det runde glasset rett foran pilene og hell opp i vann. Wow! Dette her, det ser jo veldig rart ut. Og grunnen til at det ser sånn ut, det er fordi at alt vi ser, det ser vi ved at lyset skinner på det. Når lyset nå skinner gjennom den vasen, før det treffer pilene, så vil den vasen gjøre at lyset det bøyer seg, og det bøyer seg så mye at det ser ut som at de pilene skifter retning.